tråkigt på knappen. Nå. Är vi igång? Då ska en av dere som sitter på första bänk sätta er på andra första bänk. För en av dere ska styra transparangerna. Det kan vara dig. Sätta dig där hvor den musen står. Ska vi sätta sig? Du ja. Ta med deg det du skriver på. For jeg kan ikke styre musa selv. Og det gjør du. Og hver gang når du skal bevege musa, så nikker jeg til deg. Men jeg ser på deg og nikker til deg. Så vet dere at dette kullet her er med på det største pedagogiske eksperimentet i høyskolens historie. Vet dere hvorfor det? Hvor mange har sett at alle mine 45 forelesningstimer i fjor ligger på YouTube? Hvor mange har sett det opp med hånda? Hvor mange har sett forelesning 1 på YouTube? Yes! Det var noen. Sånt. Den ligger i sin helhet ute på YouTube. Hvor mange har sett at det er kommet oppdatering? 10 minutter snutter som da er oppdatert forelesning, for I holder aldri den samme forelesningen hvert år. Hvor mange har sett den oppdaterte forelesningen på YouTube som er oppdatert forelesning 1? Ingen! Det ligger på YouTube. Dere har tatt sjansen og sånt, til å tjuvstarte i sommer og fulgte på YouTube. Jeg ville heller ikke gjort sommerferien min på det, så jeg helt enig med dere. Men den fra i fjor ligger på YouTube, og 10 minutters oppdatering ligger på YouTube. Vet du hvorfor dette er ny pedagogikk? Per Kristian Rekdal, hvor mange kjenner han? Et julebord for ett år siden. Så kom han til meg og så sier han, du, kan ikke jeg få lov å teipe forelesningen din? Sier nei, sier han. Ikke tale om. Så sier han, hvorfor det? Nei, sier jeg, har 3 grunner. Den første grunnen, det er at de sitter i rullestol. Og sittende i rullestol, så ønsker jeg ikke at hele Norge skal sitte og se meg i rullestol. Så det er grunn 1. Grunn 2. Av og til så spissformulerer jeg meg. Og fordi at regjering og storting kjenner meg, og hvis jeg sitter i en forelesning og så sier jeg i forelesningen under nytte- og kostnadsanalyser, så sier jeg plutselig bergtatt av forelesningen min, så sier jeg plutselig til studentene mine, hvis det ble bygget høyhastighetstog i Norge før 2030, så skal jeg kjøre hele strekningen med rullestol. Da ler studentene. Men stortingspolitikerne som ønsker å få gjort dette her. Men Hervik da, du som er en kjent økonom, hva er det du sier? Og så vet jeg at de får rett. Kommer det noen ny heistbane før 2030? Så
kommer til å slippe å kjøre. Men av og til så spissformulerer jeg, og fordi at jeg er kjent, statsministeren kjenner meg, Jens kjenner meg, så er det av og til farlig å si noe som kommer på YouTube. For du risikerer at de ser det. Og så sier de nei, men sier du det? Og det var den andre grunnen. Og den tredje grunnen til at jeg sa nei, det var at hvis jeg ligger på YouTube, og studentene vet at de kan se forelesningene mine så mange ganger de vil etterpå, så kommer de ikke på forelesningen. Og så hadde jeg fått et glass vin på julebordet, og så hadde jeg fått et glass vin til, og så var Per Kristian så entusiastisk at til slutt så sa jeg ok da, så skal du få teipe meg. Så teipet han meg i den første forelesningen. Så kom han tilbake, og så sier han, du Arild, fordi at du sitter helt stille, for du kan ikke noe annet, så var det mye lettere å teipe deg og følge med deg enn alle de som driver suser frem og tilbake. For du må sitte helt stille, for du sitter i rullestol. Så du var det perfekte objektet, sier Per Kristian. Og så teipet han meg. Så la han meg ut, og der lå jeg på YouTube. Han vet det. Så kommer da til høyskolen, takket være Per Kristian, noen som hadde eksperimentert med nye undervisningsformer. Så fikk jeg budskapet, og så sa jeg, yeah, det gjør jeg. Jeg er 65 år, jeg sitter i rullestol, jeg er helt amatør for de nye teknologiene, for jeg har det ikke i blodet som til dere, men Per Kristian har lurt meg ut på glattisen, og her sitter jeg med den helt nye pedagogikken. Det er første gang vi gjennomfører det på denne institusjonen, og vi skal gjøre følgende. Neste gang så har alle sett forelesning 2 på YouTube. Den ligger på fronten. Så Per Kristian kommer inn 2:05, og så forteller han hvordan jeg skal gjøre. Og så forteller han det vidunderlige. Kan dere høre at jeg snakker litt sent? Kan dere høre at jeg er litt treg? Kan dere høre hva jeg klarer å si på 3 timer? Ikke effektivt i det hele tatt. Vet du hva Per Kristian gjør? Han forteller dere hvordan dere trykker på en knapp, så ser dere forelesningen omtrent dobbelt så fort, uten at jeg får musestemme. Men det er helt sant. Det er helt sant. Så når dere vil, om dere sitter sammen lørdagskveld og sier nå ser vi forelesningen, så kan dere bare trykke på knappen, og så bruker dere bare halvparten av tiden, ja litt mer da, det er ikke fullt halvparten av tiden, for går dere for langt så blir det musestemme, og det er ikke noe kjekt, da er det musestemme, ikke sant? Men dere trykker bare på en knapp, for Kristian kommer 2:05, og da ser dere forelesning nesten dobbelt så fort. Inklusive 10 minutters oppdatering. For dere skal ikke ha nøyaktig det samme som kullet i fjor. Dere får 10 minutter ekstra. Og det tar da 7 minutter.
Nå er det god i dobbelt hastighet. Anne, alle, har sett den forelesningen til neste gang. Så har dere sett også den, som er fjorårets versjon av denne forelesningen, så vil dere se at den er ikke helt like årets. Det heter forelesning 1. Den ser dere når dere måtte ønske det, inklusive de 10 minutter oppdatering når dere måtte ønske det. Men dere ser også introduksjonen, forelesning 1, og da neste gang har alle sett forelesning 2. Da kommer neste torsdag 12:15. Vet du hva jeg gjør da? Hvor mange av dere er gode på quiz? Hvor mange av dere er ordentlige quizere? Hvis jeg utfordrer dere, hvor mange vil det tørre å gå mot meg? Ok. Fordi at jeg skjønte da vi hadde denne forelesningen med den nye pedagogikken, så skjønte jeg at det der synes jeg var smart. Så når vi åpner neste time, så får dere utdelt et ark med 20 spørsmål. Hver gang er det 20 spørsmål. 20 spørsmål. Da har dere tilgang til alle hjelpemidler. Alle hjelpemidler. Dere kan ta med dere PC-en, se forelesningen som ligger på YouTube, kan ta med dere læreboka. Det eneste dere gjør, dere jobber individuelt, dere snakker ikke sammen. Dere jobber hver for dere. Så sitter dere 1 time og krysser. Det eneste som gjør at dette ikke er helt kryss, det er at dere får ikke alternativ. Sant? Dere får bare open space om å svare. Og når timen er over, så samler de inn. Jeg retter de ikke. Jeg ser ikke på hvem av dere som er flinke. Jeg bare gjemmer de. Så er det til sammen 14 forelesninger. Inklusive denne. Eksklusive denne. Så blir det 13 quizzer. Alle de som skal gå opp til eksamen må ha innlevert 10. Det kan være borte 3 ganger. Så sier ryktebørsen, fordi at det har ligget på YouTube, at det er diverse som skal ta dette kurset eksternt. Til og med fått ryktebørsen at det var noen i Statoil som skulle lære grunnkurs transportøkonomi. Og de får akkurat det samme. De og Chris, og de finner denne forelesningen her, for den ble lagt ut, og da får de beskjed om at også de eksterne må ha innlevert 10. Og de utleveres også til de via nettet, samtidig med dere. Men de, fordi at de lettere kan være på reise, hvis du er i Statoil, så kan du være i Kuala Lumpur, 14 dager.
Og da kan du risikere at de ikke får svart, så de skal få en uke på å levere. Det er da hilsen alle de eksterne. Dere får en uke. Og så i skjermen. Resten samles inn etter forelesning. Vet du hva dere tvinges til da? Begynne å jobbe med en gang. Vet du hvorfor det var 5 studenter som strøk i fjor? De ventet med å begynne å jobbe alt for lenge. Så strøk 5. Vet dere hvor mange som fikk av? I fjor? 1. 1. Og det var et kull på 50. 5 strøk. 1 fikk av. Så tenkte jeg i mitt stille sinn, hvis den ryktebørsen kom ut, så er det kanskje ingen studenter som vil ta dette kurset. For det er så vanskelig å få A, og så stryke 5. Målsettingen er at på dette kullet, så skal jeg ha 10 A. Så vil jeg ikke se at noen av dere stryker. Og vet du hvorfor jeg har tenkt å si det nå? Har du levert 10 quizzer, så begynner du fra dag 1. Og da er dere ikke tomme på dommens dag, som er når dere sitter helt alene til eksamen. Så jeg skal ha 10 av 0 stryk. Og så er vi i samme båt. Jeg sitter ikke her og ønsker at 5 av dere skal stryke og bare 1 skal få. Jeg vil ha 10 av og 1 stryk. Stille. Og det skal skje ved hjelp av quizene. Og da hver forelesning så ligger ute på quizen forteller hva dere skal lese. Og når jeg har samlet inn quizen og jeg kommer til å sitte her og se på dere når dere quizer, kanskje jeg kjører litt ut. Og når første timen er gått, så er det gruppe. Da er vi velsignet med at vi har dette rommet. Da setter vi sammen bordene. 6-mannsgrupper. Og det er ikke de 6 samme hver gang. Da skal vi sirkulere, så alle skal bli kjent med hverandre. Så sitter dere i 6-mannsgrupper. Og hva tror dere dere skal prate om? Hva dere hadde i quizen, det prater dere om, mens jeg er der en hel time. Og da kjører jeg rundt, så kommer jeg innom, og så sier dere det der er så vanskelig, det skjønner jeg ikke. Og så sier jeg, ja, vær litt tålmodig. Det er litt vanskelig med en gang, men det å lære transportøkonomi, det er ikke noen quick fix. Det er blod, svette og tår. De 10 som skal få av, blod, svette og tårer. Og de 5, så var de 5 i salen her, så hadde strøket med det opprinnelige undervisningsopplegget. For statistikken ville sagt, hadde jeg undervist vanlig, så hadde jeg fått
I fjor var det kanskje ekstremt, for det var vanskelig oppgave, så hadde jeg kanskje fått 2-3 A-er. Og i forfjor, vet dere hvor mange som strøk da? 8 av 50. Og jeg kan ikke hjelpe for det. For de som har strøket, de har omtrent levert blankt. Å stryke oss vei omtrent blankt. Og for å få A, da er du flink, altså. Så da sitter det den andre timen neste torsdag, 6-barnsgruppa, og så snakker dere sammen. Og så drøfter dere fra quizzen, fra det dere har lært, mens jeg går rundt, og da ser dere meg, ikke fra podiet, men dere ser meg i gruppa. Hva tror dere vi skal gjøre den siste timen? Da sitter vi akkurat sånn som nå. Akkurat sånn som nå. Og så har vi plenumsdiskusjon. Da snakker dere fra hjertet, og jeg snakker fra hjertet, for det dere ikke skjønte, og jeg er da den ressurspersonen som er i lag med dere, i diskusjon. Så får vi et dilemma, og det må dere velge. Det lar vi dere velge. Nå er vi på YouTube, og da ser de meg, og hver og en av dere som sier noe, da høres det. Og mamma kan gå inn og se det. Jeg sa noe, yeah, sant? Og så sier jeg, bare se på YouTube hvor aktiv student jeg er. Mamma kan se det. Og det har sikkert lært henne også å gå inn på YouTube, ikke sant? Vi må bestemme oss for, skal Per Christian få lov til å ta diskusjonen den siste timen, eller skal vi holde det for oss her? Hvis dere stemmer for at det som er på YouTube, det er denne, og de forelesningene holdt i fjor, og 10 minutters oppdatering bare meg, og hvis dere ikke vil være der på den siste diskusjonen, så bestemmer vi oss neste gang. Og da sier jeg til Per Christian at det er helt greit, du tok oss på den første, men vi vil ha fred for resten, sånn at mamma kan slippe å gå inn og se hvor flink jeg var. Da tenker dere dere om til neste gang, og så bestemmer vi oss. Ja. Det er ok? Er det din? Så skal jeg gjøre noe som jeg aldri har gjort til noen kull før. Og CV-en min, hvis dere leser og slår opp på meg, så står det ingenting der. Og så er jeg 65 år, og jeg er professor, og har vært det siden 1995. Så finner dere ingenting hvis dere går inn og ser på høyskolen sitt, og der hvor introduksjonen til kurs er, så finner dere ingenting. Men hvis noen av dere tør å gå inn på navnet mitt, google meg, så kommer dere til å holde på lenge før dere har lest historien. For jeg er nok så kjent.
jeg underviser da på høyskolen på grunnkurset i transportøkonomi. Grunnkurs transportøkonomi. De aller fleste professorene på Universitetet i Oslo gidder ikke undervise på grunnkurs. Begynnerstudentene vil ikke ha. Vet du hva jeg synes? Kjempegøy å forelese for begynnerstudentene. Kjempegøy. Hadde jeg jobbet på universitetet, så hadde jeg aldri undervist grunnkurs. For det gjør ikke professorene. I morgen så har jeg masterstudent i logistikk i et kurs som heter Industrial Organization. Så da må jeg over på engelsk. Så da får jeg en briljant gjeng av masterstudentene våre som jeg foreleser på engelsk fra 1 til 4. Industrial Organization. Og om 3 år så er jeg fortsatt professor her. Ingen har livsforsikring, men jeg tror jeg er om 3 år. Da er jeg 68. Da møter dere meg igjen i masterkurs i logistikk. Eller som valgfag hvis dere skal studere og ta en master i økonomi. Da får dere også kurs i Industrial Organization, som et av de fagene dere kan velge. En master i økonomi. Om 3 år så kan du se seg. Så foreleser jeg på doktorgradsnivå. Så i går så hadde jeg veiledning med min vidunderlige doktorgradskandidat Katarina fra Hviterussland. Så da skulle jeg bare snakke bitte litt med henne, for jeg hadde ikke tid. Og så gikk hele dagen. Alle de andre måtte vente, for da glemte jeg tida. Hun skal disputere til våren. Kanskje, hvis noen av dere er ekstremt flinke, om 5 år, så er jeg her ennå. Men da er jeg 70, så da får dere ikke meg som veileder. For da er jeg 70. Da er jeg pensjonist. Så jeg er på alle nivåer, men jeg synes dette kurset. Jeg var hos direktøren, og så fortalte jeg hvor mye jeg hadde å gjøre. Og så sier direktøren, for jeg har det, som dere skal få vite, rimelig tøft i min arbeidsplan. Og så sier direktøren, vi kan avlaste deg med noen undervisningskurs. Det kunne vært dette, og det kunne vært det i morgen. Men jeg sa nei. For jeg synes det er gøy å undervise med dere. Så jeg sa nei til å slippe. Men det kunne jeg hvis jeg hadde vil. Men jeg sa nei. Så jeg er på alle nivåer, og jeg har vært på høyskolen. Det er sant. Siden 1980. Så jeg har vært i det akademiske systemet i 40 år. 40 år. Jeg har ikke tenkt å gi meg noe. Og så den lille storyen. Og jeg skal selv avveie etter samtale med Per Christian om jeg tør å legge det ut. For da blir det en liten sånn historie som også objektivt er dokumenterbar, så det jeg forteller er sant. Men det blir en sånn liten skrythistorie. Så dere får bare lende det tilbake og lytte. Jeg har aldri fortalt det til noen kull før. Da har jeg bare sagt at i fjor var jeg 64 år. Jeg har undervist i transportøkonomi siden jeg kom hit, 1980. Ingen i Norge kan transportøkonomi på undervisning så godt som meg.
borte så lenge. Og hvis jeg ikke kunne det, er professor og har gjort det i så mange år, så måtte jeg være passe dum. For dette kurset har jeg hatt flere enn noen andre gang har hatt det i Norge. Og så er jeg professor i tillegg. Og det er på en måte en dokumentasjon på. Når du er professor, så er det dokumentasjon på. Du er ikke dum. Bare så blir jeg vet det. Så når jeg var der dere er nå, i 1970, at jeg er pur ung student, så begynte jeg på Blindern. Så meldte jeg meg inn i noe som heter SNM, Samarbeidsgruppene for natur- og miljøvern. Det var aksjonistgruppene med Arne Næss og Sigmund Kvaløy. Jeg ble da grønn aksjonist i en alder av 20 år. Så alle i 1970, enten ble de ekstremt venstrevidd, eller så ble de helt grønne. Og jeg ble aksjonist. Dere vet hvem Arne Næss er og aksjonen i Madøla. Jeg var i samme gruppering med Rød Fjellanorakk. Og den gang var det lov å ha ulveskinnspels på Fjellanorakken. Det er ikke lov lenger. Jeg hadde det. Så var jeg student på Blindern. Og jeg var såkalt god student. Og vet du hvorfor? Jeg fant det første året en samarbeidskonstellasjon som jeg i ettertid ikke skjønte betydningen av. I 1970 dumpet jeg bare over en som jeg samarbeidet med i hele studietiden, som var mye flinkere enn meg. Og derfor fikk jeg vanvittig god karakter. Fordi at jeg fant en å samarbeide med, som nå sannsynligvis er Norges beste økonom, og han er min nærmeste venn, fortsatt, og besøker meg på hytta mi på Hvaler i sommer. Jeg har hytte på Hvaler. Der kommer familien og vennene mine på Hvaler. Han besøker meg ennå og er min nærmeste venn, og jeg fant han i 1970. Så første bud: prøv å finne hverandre. Og Anne kan ikke få en samarbeidspartner som er flinkere enn han selv. Jeg var så heldig at jeg fant den, så dro meg opp. Og når jeg da tok embedseksamen 1975, så var vi et kull på 100, og vi ble tre, et team på tre. Av de 100 så gikk vi ut som nummer 1, 2 og 3. Og han jeg samarbeidet med var vanvittig mye bedre enn meg. Så fikk han bare bitte litt bedre karakter enn meg. Og så tenkte jeg, det er urettferdig. For han var vanvittig mye bedre enn meg. Så karakterer er ikke alltid rettferdig. Han fikk bare bitte litt bedre. Og fordi at han dro meg opp, så fikk jeg nesten like god karakter som jeg. Men på det tidspunktet så ble begge to, alle vi tre som samarbeidet, vi ble alle som fikk best karakter, begynte å jobbe på Universitetet i Oslo. Så jeg begynte da å jobbe som vitenskapelig assistent, min første jobb, for han som heter professor Hovelmo. Vet dere hvem det er? Har dere gått på det store auditoriet?
Vet dere hva det heter? Hva heter det? Det heter Hovedmoderatoriet. Vet du hvorfor det heter det? Han fikk Nobelprisen i økonomi. Eva vitenskapelig assistent. En av de siste han hadde før han ble pensjonist. Så for å si det sånn, jeg startet på toppen. Og så hadde jeg valget. Jeg var veldig god i matematikk. Da kunne jeg begynt på universitetet. Det hadde jeg tilbud om. Så kunne jeg blitt matematisk økonom. Og da hadde jeg vært en grå matematisk professorøkonom på Universitetet i Oslo. Det gjorde jeg. Vet du hva jeg var aller best her? Jeg fikk den desidert beste karakteren av alle. Jeg sprengte skalaen. Jeg var oppe i 4 kommisjoner, og det var den gang muntlig betød noe. Jeg fikk beste karakter, en av de beste de 10 år, i muntlig. Muntlig. Så jeg fikk så god karakter i muntlig at jeg bestemte meg for at jeg skal interessere meg for utdanning, kommunikasjon, matematikken, kabbalen. Så valgte jeg ikke matematikk. Så valgte jeg å si at jeg skal komme til å bruke det meste av min tid på å undervise, kommunisere. Det var 75. Så skjedde det en ting til. Bare så dere vet det, for det kommer til å komme ut på et litt senere tidspunkt, men bare så dere vet det. I 1974 så hadde professor Arne Næss skrevet en bok som heter Økologi, samfunn og livsstil. Og det er riktig, det er denne filosofiprofessoren. Da hadde han et avsnitt i den boka som het Sosialøkonomer, venn eller fiende? Venn eller fiende? Da mente filosofiprofessoren at økonomene gjorde ikke det som var nødvendig for å redde verden for en økologisk katastrofe. Så sier han, økonomene må på glattisen. Dere må lære dere at den viktigste utfordringen i verden, det er klima, det er miljø. Økonomene, kom dere ut på glattisen og bli miljøøkonomer. Så gikk de til Hovelmo og så spurte Arne Næss, kan du hjelpe meg? Vet du hva han sa? Jeg nedverdiger meg ikke til å hjelpe deg. Så gikk de til neste trinn. Han er en kjent professor, Sett Steinar Strøm. Og så spurte de, Næss, kan du hjelpe meg? Så sa han, nei, jeg nedverdiger meg ikke, for du har provosert fagmiljøet vårt så ettertrykkelig at jeg vil ikke hjelpe deg. Så kom denne Steinar Strøm. Hvor den gode ideen. Vi tar en flink student. Og det var bitte lille meg. Så hadde jeg i mellomtiden tatt filosofigrunnfag og hadde studert økofilosofi som fag og var oppe i muntlig hos Arne Næss og fikk spørsmålet fra Arne Næss, gjør rede for likhet i biosfæren. Svarte på det til muntlig. Ja. Og så ble jeg koblet og skulle være hans assistent. Og fikk oppdraget å revidere avsnittet. Sosialøkonomi, venn eller fiende. Så jeg leste det en gang. Så leste de 2 ganger, og så leste de 10 ganger, og skjønte det ikke. Så var jeg assistent for han 1,5 år, så
tilkoblet et nytt kapittel med overskriften nye oppgaver for sosialøkonomene. Så sto det i forordet i denne boka en spesiell takk til økonomistudent Arild Hervik, som har hjulpet meg direkte med det kapitlet som ble til sosialøkonomer, nye utfordringer for sosialøkonomer. Filosofiprofessor. Så, og det står i originalutgaven, og den ligger henne, så gikk det 30 år. Så gis den boken ut i ny utgave. Veterofa. I mellomtiden så var den boken oversatt til alle språk. Og så fikk denne filosofiprofessoren æren for internasjonalt at han har startet den dypøkologiske bevegelsen. Så denne boka er spredt over hele verden på alle språk. Og vet dere hvorfor han ble gitt i ny utgave? De satte ned et panel av professorer som skulle velge de 100 viktigste fagbøkene i verden. Vet du hvem som kom først? Darwin. Artenes opprinnelse. Selvfølgelig. Den aller viktigste. Vet dere hva som var den eneste boka som kom med på lista fra Norge? Økologi, samfunn og livsstil. Den ble plukket ut som de 100 viktigste fagbøkene som er gitt ut i verden. Og i originalutgaven så sto bitte lille meg i forordet. Når han kom i revidert utgave, så er han gjemt vekk i en fotnote langt der ute, men i originalutgaven så står jeg i introduksjonen. Så jeg startet helt på toppen. Jeg startet for Nobelprisvinneren i økonomi. Høyere kunne ikke komme. Og så var jeg med på en bok som er reitet som en av de 100 viktigste bøkene i verden. Det visste ikke jeg i 1975. Da trodde jeg noe helt annet. Det viktigste jeg har gjort i mitt liv, det gjorde jeg da. Dette går rett ut, altså. Jeg har aldri fortalt det før. Så er det sånn at Per Christian skulle vært her nå. Han er da for seg. Han har glemt klokka si, og det gjør ingenting. For når vi da åpner neste time, så åpner vi med fortsettelsen, sånn at dere skal vite og hvem jeg er. Jeg har begynt da jeg var så gammel som dere og var student. Da var jeg helt på topp. Siden har det gått nedover. Og så skal jeg fortelle dere hvordan og hvorfor jeg begynte å jobbe med transportøkonomi. Men det er etter pausen. Trekk pusten. Da stopper dere den røde knappen, så ingen får vite hva vi sier i pausen. Bare sitte på.